Så jeg trenger en ny. Ja, men jeg har jo ikke penger til det selv, da. Hva du sa? Jeg har ikke hatt noe. Ja, jeg så at du sa noe. Skjelp meg da. Ok, greit. Bare gå. Petit nå. Å, hei! Åh. Du, jeg fikk litt tak på telefonen da. Gitt for det. Du. Oh!